Ingrid fikk demensdiagnose da hun var 52 år gammel, og det er 8 år siden. Og da er hun altså også småbarnsmamma når hun får demensdiagnosen. Så det er jo en litt spesiell historie når man er det. Jeg merket jo at hun endret adferd på en måte kanskje 8 år før det. Kanskje også litt lenger før det. Men jeg forbandt ikke det med demens. Noe bagatelliserte hun. Noe fulgte hun ikke opp i en samtale. Det kan nok ha vært en del gule lapper også. Men jeg tenkte ikke så veldig mye over det egentlig den gangen. Det var venner av oss som tipset meg om at kanskje noe var virkelig galt. Og da ble det til at Ingrid og jeg snakket om det. Hvordan gikk den samtalen for seg? Hun bagatelliserte det. Men hun ble etter hvert med på å ta en legeundersøkelse. Hvordan gikk du frem for å snakke om det med Ingrid? Meget varsomt. Ja, altså den samtalen vi hadde, den var vel en sånn gryende samtale om at det kan være smart å få sjekket ut dette. Det er ikke mer enn at hadde du hatt vondt i en fot, så sier noen at du bør oppsøke legen. Du kunne ikke noe spesielt mer om det. Det var ikke noen dype samtaler. Poenget var jo at det kom til legen. Og jeg er veldig glad for at det skjedde såpass tidlig i løpet som det gjorde for Ingrid. Jeg tror det betød at Ingrid fikk mange gode år og kunne bo hjemme i mange gode år. Det tror jeg. Og hun var ikke uten videre så veldig interessert i at folk skulle vite det. Da måtte jeg prøve å påvirke henne, og vi brukte lang tid på det. Og hun ble enig at vi skulle snakke åpent om sykdommen. Og det tror jeg var veldig bra. For det skapte en viss forståelse, ikke minst i omgivelsene der vi bodde, med naboer, venner og familie, som vi ikke ellers ville hatt. Men jeg kunne jo ikke noe spesielt om demens. Demens, det var noe man leste om i avisen, kanskje så noe på TV. Men at det gjaldt oss, det regnet jeg med at det ikke gjorde. Og nå sier jeg oss, for vi var jo på en måte sammen om det. Det som jeg tror er helt nødvendig, hvis man klarer å være bevisst på det, er å la det være mye humor og glede i hverdagen. Det tror jeg er den aller beste medisinen, uansett når det gjelder sykdom, og i hvert fall for å håndtere denne sykdommen her. Men man har jo en viss form for frykt inni dette her. Når man har mistanker om sykdom, så er det helt vanlig. Og det gir en litt spesiell situasjon. Og det å klare å beholde roen kan jo være litt vanskelig. Men jeg jobbet i hvert fall med det selv. Jeg tror det var gunstig. Hvordan jobber du med det? Telle til 10. Telle til 20. Av og til.